Velkommen, velkommen til Studio Direkte. Denne gangen så har vi kalt det for Sommerdirekte, eller Sommerstudio har vi kalt det. Fordi vi har flyttet ut av Studio 1 og ut i Guds frie natur. Du, det er fantastisk å sitte her ute, Sten. Ja, helt fantastisk. Tenk, sola skinner. Ja. Og til dere der hjemme, Mona og jeg, vi skal være med dere nå i 2 uker. Og da blir vi sittende her ute, og vi har bedt Gud om pent vær, og det har vi faktisk fått den første dagen. Du, det har vi. Vi satt litt med hjertet i halsen tidligere i dag, men ja. Været kom, og alt ble bra. Ja, men Mona, dette her er 3. sommeren som du er med på Sommerstudio. Mm-hmm. Og du har, første gangen så var du bare, du gikk i menigheten her og sånn, men nå har du begynt å jobbe her, og du jobber her hver dag. Det gjør jeg, vet du. Ja. Jeg, mer enn hver dag? Mer enn hver dag. Ja. Det føles litt som en, mer enn en fulltidsjobb, men det er jo i hjertet mitt, vet du, og da er det ikke noe problem. Nei, det er sant det, det er sant det. For du er med i redaksjonen på Studio Direkte, og du er med på mye annet også. Det er jo sånn det er her på Visjon Norge. Ja, vi jobber jo litt i team da. Vi gjør det. Og finner gjester, og vi har kontakt med gjester, redaksjonelt arbeid. Og litt scenografi, og det er mye å ta tak i, ja. Og det er virkelig nok å utfordre seg på. Altså. Ja. Og nå står vi altså foran en sommer. Vi har kommet inn i juli måned. Og kan du fortelle litt hva vi skal gjøre nå i juli? Nå i juli så er det altså 2 uker med Sommerstudio. Og etter det så drar vi rett på himmel og hav til Hove. Og der er jo Jørn Strand klar, men det er mange som skal tale der. Ja, der blir det mange. Håkon Fagervik, Dennis Greenwich, ja, det er flere. Jeg husker ikke alle i farta, men så benytt anledningen. Reis til Arendal nå midt i juli, for der blir det mye bra. Det gjør det. Jan Hanevold er programleder der. Og så er det din tur igjen da, som vanlig på Østerbo, ja. Kort tid etter. Ja. Evangeliesenteret har jo sitt landstevne på Østerbo, det er i uke 30, alltid vært i uke 30, og det er faktisk det 22. år i år. Jeg har vært der hvert år. Og du gleder deg like mye hver gang. Jeg gleder meg like mye hver gang, det gjør jeg. Men før vi går videre, så må vi si litt, hva skjer i dag? I dag så er det endelig pangstart, vi er klare. Vi solvors ikke lenger ned ved elva, som vi har gjort tidligere, men vi er klare til sending, og vi får gjester på besøk. Christian Ingebretsen, han kommer. Han er jo kjent gjennom popbandet A1, den boybandet som tidlig ble startet. Ja, jeg kjente den bedre etter faren hans, jeg egentlig. Det gjorde du nok. Ja. For han var, eller er kjent, ja, i hvert fall på 70-tallet. Stein Ingebretsen var stor. Og Mr. Norsk-toppen er det kanskje mange som kjenner han som. Ellers så får vi også en annen gjest på besøk, for vi har nemlig en premiere-sending, kan vi vel kalle det i dag, Sten? Ja, vi kan kalle det. Og vi har noe som heter Visjonens frukter, hvor vi er ute og lager intervjuer med mennesker som har opplevd noe med Gud, gjerne via Visjon Norge. Og det blir meget artig og fint å høre. Og derfor er vi veldig glad at Solbjørg Ulland, hun har nemlig deltatt i denne serien, og hun kommer som gjest her i dag og skal fortelle litt om hvordan det var å være med der. Ja. Men før vi går videre, så må vi hilse på grillkokken vår, Jon Egil Stavik. Han er i full sving der borte. Hei, Jon Egil. Hallo. Går det bra der borte? Ja, da. Du, jeg er like spent som alle seerne. Det ser veldig fint og flott ut. Hva er det du har planlagt i dag, Jon Egil? Ja, jeg har jo måttet finne fram det som tilhører sommer og grill. Og det er sikkert mye mer enn det her. Men vi begynner så smått i dag, og vi skal fortsette utover uka sammen med dere. Gleder meg. Så i dag så skal jeg ha marinert noe kylling her. Med noe, litt honning, akasihonning, og litt hvitløk og litt urter og chili. Og så skal jeg lage en lun potetsalat av nypoteter, tenkte jeg, uten sånn majonesdressing. Og så skal vi grille litt av asparges. Det er veldig godt, det er jo sommergrønnsak. Og så har jeg allerede lagt noen aromatomater som vi bare griller hele. Ja. Så dere har mye godt å se frem til. Litt pølser skal vi slenge på, også noen forskjellige typer pølser. Så. Men Jon Egil, du er jo kokk. Er det her noe du har stor erfaring med under utdannelsen, eller er det selvlært?
Det er nok mye autodidakt, som det heter, når det gjelder grilling. Men det grunnleggende når det gjelder matvarer og råvarer og miks av krydder og litt sånn, det, du blir jo aldri utlært på det, men det er greit å ha en sånn faglig fundament å stå på. Og så er du jo passion når det gjelder å følge med på matprogrammer og spesielt grilltips. Og, så det er, jo, det, alt, det er jo sesong, vet du, for alle ting. Vi gleder oss veldig, og spesielt jeg da. Ja, det skjønner jeg. Du har mye å glede deg til også, så jeg tror det skal bli godt. Ja, ja, juli måned, det er en måned og en tid som er beregnet på å sette ned tempo. Juli er måneden for hvilepuls, og ikke la seg ha noen tidsfrister og press på oss. Kanskje du kan lese noen bøker i juli måned, at du kan, en hel del, sånn er det i hvert fall med meg, at jeg har en del bøker som har ligget og støvet hele året. Jeg har gjerne fått dem til jul, men jeg har ikke hatt tid til det, så når juli kommer, så tenker jeg, da skal jeg lese og slappe av. Kanskje vi skal få tid til å ta oss av barnebarna litt, eller besøke noen som vi rett og slett ikke har tid til å besøke. Så juli, det er en fin måned for det. Og nylig så leste jeg i Bibelen. I Salmenes bok leste jeg da. Og der leste jeg noe som fikk meg til å bestemme meg for noe. Det er at fra nå, fra i dag, så skal jeg slå ned litt på tempo. Jeg skal begynne å registrere naturen rundt meg. Og se ting som skjer rundt meg i hverdagen. For det er Guds skaperverk vi er i, og det er viktig. Kanskje vi skal bruke eksempelet til de som dro på festreisene i det gamle Egypt. Og der sier oss salmene at løft blikket mot fjellene. Ja, vi skal se enda høyere, slik som David gjorde. I salmen 19 så jubler han og sier at himlene kunngjør Guds ære. Hvelvingen forteller hva hans hender har gjort. Og David ble veldig begeistret når han så alt som var. Abraham ble en gang bedt om å telle stjernene, men det var jo helt umulig. Men både Abraham og David var veldig begeistret for det de så av Guds skapernatur. Jeg har også tenkt oss å bruke denne sommeren til å ha noen kvelder i ro og mak, og tenke på skapelsen, se på det som er rundt meg, for Guds hender hviler aldri. Og gjør det du også. Amen. Veldig fint, Sten. Du tok utgangspunkt i en andaktsbok den gangen her. Ja, gjorde det. Som vi skal ta litt utgangspunkt i sendingene fremover. Og den heter Ankerfeste, andakter for hver dag. Med et anker foran, virkelig sommerlig. Men det er jo det som er sant, det er jo Guds ord som er vårt anker. Ja. Så den skal vi få høre mer fra. Og det her med sommeren og skaperverket, det er en fantastisk tid til å virkelig ta seg nærmere titt på alt det fantastiske som Gud har skapt, og det livets mysterier. Jon Egil snakket om secrets of life. Jeg tror mye av hemmelighetene, det viser seg i skaperverket. Og i salme 14,1 så står det jo at dåren sier i sitt hjerte, det er ingen Gud. Mm, det gjør det. Og når vi ser på det her skaperverket, så kan vi jo ikke nekte for at det er en Gud. Nei. Vi er takknemlige for det, og det er i vår setting hvor vi kan møte mennesker som har møtt Gud, så er det også veldig sterkt, og vi får høre mange sterke vitnesbyrd. Det gjør vi. Og Visjon Norge, vi har bestemt oss for det nå, at vi skal lage en del intervjuer med mennesker som har møtt Gud. Og vi har reist rundt, og vi har møtt mennesker. Blant annet denne gangen så er det en dame som vi møtte i Kongsberg, som hadde hatt et møte med Gud. Og vi skal se litt på dette her, og følge nøye med nå. Jeg heter Solbjørg Ulland. Jeg ble kristen da jeg var 23 år. Og da merket jeg at
Gud ledet meg veldig konkret fra sted til sted. Men jeg tenkte, skal jeg jo tjene Gud, og skal jeg på misjonsbarken, hadde jeg en dragning til det, men jeg ville ikke reise alene. Men hva vil du egentlig? Tenkte jeg, spurte den Hellige Ånd. Så begynte jeg å tenke meg om jeg stoppet opp. Så sa jeg, jeg vil egentlig gifte meg og få et hjem og roe meg ned. Så jeg gikk alene i parken en gang der i Uppsala, så ba jeg til Gud om det finnes en der ute som kan passe til meg, for jeg begynte å bli gammel jente. Og så da jeg hadde bedt en bønne, så jeg bare glemte det, slapp av. Og så det var da jeg reiste til Geilo i påskeferien, og da jeg traff han. Så det gikk altså april til august-september, så var jeg gift. Men Gud er god, altså. Han ga meg en snill mann, en god mann, et hjem, hage, blomster, alt det som jeg trives med. Visjon Norge betyr veldig mye, både for meg og for tusener av andre. Jeg vil si at det kan bli veldig velsignet når jeg sitter og ser på TV, når de sier at den skal løfte opp hendene og prise Gud, så gjør vi det når vi sitter i stua og tar imot. Av og til så går den etter bort til skjermen og legger på den. Og bare det å sette på og gå og gjøre husarbeid, høre på musikk, høre på tale, kommer det noe som man trenger akkurat for den dagen. Og jeg hørte nettopp ei som jeg snakket med i går, mora henne som bor i Risør, hun sier at hun vet ikke hva hun skulle gjort. Hun trodde at hun hadde blitt frafall hvis hun ikke hadde hatt Visjon Norge. Hun ser bare på den, hun. For hun får ikke gå på møter, hun er over 80 år. Og sånn tror jeg det er vel med veldig mange i Norge, at det er deres menighet. Det er der de får oppbyggelse, oppmuntring. Det er bare herlig at Jan og Inger står i spissen for dette her. Og sånn som de står på dagen, for å si mest en døgnet rundt, så skulle en heller alle vært med å gi, og vært mye mer i forbund og løftet dem opp i stedet for. Så mye velsignelse som det gir egentlig til så mye folk. Ja, vi har et rikt og velsignet liv, og det skyldes, selv om vi ikke tenker på det, at vi gir der og der og sånn, at vi gir til Visjon Norge, men vi får mye velsignelse. Det blir et velsignet liv, rett og slett. Man har gode venner, man har mat på bordet hver dag, man bor fint. Ja, jeg synes det, at det er et velsignet liv. Det er ikke noe annet å si om det. Ja, fint å høre, og hun hadde valgt å følge Jesus, men hun var ikke like sikker på hvordan hun skulle tjene ham. Nei. Og tvilen den kom over henne, men det var fint å høre. Og den dama som du møtte der, henne skal vi faktisk møte senere i dette programmet. Hun kommer hit som gjest også, og det blir jo kjempefint. Ja, jeg lurer på om hun synes det var skummelt å være med. Ja, vi skal få høre det. Men Visjon Norge, vi skal lage mange flere sånne filmer dette året, der vi ønsker å fortelle at folk skal fortelle vitnesbyrdet sitt om hva det betyr, hva Visjon Norge betyr, og hva Gud betyr, og hva Gud har gjort. Så vi setter pris på om det er noen hjemme der som tar kontakt med oss, som har opplevd noe med Gud, gjerne via Visjon Norge, ta kontakt med oss. Og da kan du gjøre det, du kan sende oss en mail. Da sender du en mail, og det sender du til adressen vitnesbyrd@visjonnorge.com. Du sender altså en mail hvis du har lyst til å være med på denne programserien til vitnesbyrd@visjonnorge.com. Og vi skal få se enda en liten snutt, får man kalle det, i denne serien senere i sendingen. Ja, vi skal det, vi skal det. Men nå må vi tenke på litt gaver og partner og sånn. For mange av dem som vi har der, de er jo partner hos oss, vet du. Så det blir herlig. Vi har jo som sagt gått ut og lagt callsenteret litt på hylla.
Men vi stopper jo ikke av den grunn med å oppfordre folk til å være med å gi, da, fordi at det er jo muligheter for det, selv om ingen alltid sitter på telefon. Vi bruker SMS-funksjonen, det oppfordrer vi veldig til. Ja, vi gjør det nå. Så de fleste har en mobiltelefon, mm, og kan bruke den, og send oss en SMS. Hvis du har et bønnebegjær, så skriver du kodeord bønn, og sender det til 2030 med bønnebegjæret ditt. Har du en gave eller ønsker å bli en partner, så skal du selvfølgelig få lov til å bli det selv om det er sommer. Da sender du som vanlig kodeord visjon til 2030. Og hvis det er fra Sverige, og du ønsker å sende oss en SMS, så skriver du kodeord visjon og sender det til 72320. Si det på svensk nå, da. Det er du god på, Sven. Nei, jeg er jo ikke det. 72320. Det var nesten. Men da har tiden kommet for det som vi har ventet på, som dere sikkert også har ventet på, og det er å møte vår første gjest. Ja, vi er så heldige med å åpne sommerens første sommerstudio med en svært så celeber gjest. Han er artist, og han er komponist, men han ble kanskje først kjent gjennom popgruppen A1, men altså bærer han et av de fremste navnene i norske navn på vår musikkhimmel, får jeg vel si. Velkommen, Christian Ingebretsen. Tusen takk for det. Velkommen, velkommen. Christian, det er en ting jeg har lurt på. Du som er popmusikk-musiker, og så er du kristen. Hvordan fungerer det sånn ute i hverdagen, ute i det livet der ute? Du, det fungerer vel like greit som å være kristen, eller ikke som en annen setting. Det er klart at man kan vel si at det kanskje er enda større fristelser rundt omkring, ja, på alle mulige måter i popbransjen, men... Men nei, det er ikke noe vanskeligere, det tror jeg, enn i et annet yrke. Men får du ofte merkelapp på deg hvis du utad forteller at du er kristen? Ja, altså, det med å få en merkelapp som kristen, det tror jeg noe alle opplever litt grann, i alle yrker. Men i mediebildet og sånn, så kan man få litt ekstra medfart hvis man profilerer seg som kristen. Nå har jeg liksom prøvd å... ikke profilere meg som en kristen artist, men en artist som er kristen. Ja. Og jeg er ikke den som skal stå fremst og kanskje forkynne Guds ord, men jeg har ikke noe problem med å fortelle om min tro åpent allikevel. Jeg tror vi alle har forskjellige roller der. Så. Men jeg synes jo det media, de har jo vært snille mot deg i forhold til mange andre kristne, for å si sånn. Absolutt. Ja. Det som kanskje er den største frykten min, eller som var frykten min etter hvert som jeg begynte å få mange spørsmål, det at jeg er kristen, så blir man fort veldig sårbar i forhold til angrep, da. Med tanke på at jeg er jo langt fra perfekt. Og med en gang man står frem og sier at man er kristen, så kan det fort komme, aha, men du sier du er kristen, og du har gjort det og det og det og det. Og så må jeg stå og forsvare hele kristendommen. Og det føler jeg som et litt sånn tungt ansvar, da. For jeg har gjort mange feil, og fortsetter å være et helt vanlig menneske, selv om jeg tror. Men du, Christian, du er ikke oppvokst i en typisk kristen familie med kirkegang og veldig heftig sånn, men hvordan begynte du å tro at det må finnes noe mer? For meg så var det nysgjerrighet. Jeg har alltid vært veldig nysgjerrig av meg. I barnehagen husker jeg at jeg skrudde fra hverandre radiostyrte biler og sånn for å se hva som er inni der, og hvordan fungerer den, og hva er innenfor det, og etter hvert på videregående så fikk jeg en interesse for teoretisk fysikk, og begynte å lese veldig mye om hva er inni der da, og hva er inni det, og hva er utenfor der, og hva er utenfor det, hva var før det, hva er før det da. Jeg ville alltid prøve å finne, jo flere svar jeg fikk, jo flere spørsmål hadde jeg. Og det var vel et øyeblikk hvor jeg kom frem til at for meg, i hvert fall sånn som jeg betrakter universet, så er universet så fantastisk bygd opp, at det ikke kan være
tilfeldigheter. Fordi at enten så er det en gud som har skapt, eller en skapende kraft bak, eller så er det tilfeldige kjemiske reaksjoner som har skjedd fra tidenes morgen. Evolusjon eller ikke evolusjon, så er det det som, enten er det tilfeldige kjemiske reaksjoner, eller så er det en plan bak. Og for meg, så hvis jeg ser på en blomst da, hvor vakkert den er, hvor fantastisk, perfekt universet er satt sammen. Altså det er så mange milliarder på milliarder på milliarder på milliarder av tilfeldigheter som skulle til for at liv skal kunne eksistere her. At for meg så henger det ikke på greip at det bare er tilfeldige reaksjoner. Jeg så et program som gikk på NRK faktisk. En del forskere som snakket om det nå, at forskningen har kommet så langt at de kan se innen forskningen, at det kan ikke være tilfeldig. De har funnet før, for noen år siden, hvor ikke vi visste nok, sier de, så kunne vi tro på tilfeldigheter, men vi vet for mye da. Så det er jo en debatt som aldri, man kan aldri komme helt til bunns i den debatten, fordi at man kan alltid argumentere for det ene eller den andre siden. Men man kan i hvert fall aldri argumentere for at, at det ikke finnes en Gud ved at man kommer med nye oppdagelser, fordi at, ja, men Gud kan jo skape det sånn. Og jeg tenker sånn er klart, hvis man skal ta Bibelen fullstendig bokstavlig ord for ord, så begynner man å få noe trøbbel i forhold til å bevise, men jeg tror nå at Gud har en forkjærlighet for å snakke i parabler og lignelser. Det viser jo Jesus ganske klart. Og dermed tenker jeg også at mange av historiene i Bibelen er det for å fortelle oss og lære oss om livet og hva vi skal bruke det på. Så når Gud sier at han skapte dagen på så og så mange dager, så må ikke vi ta det bokstavlig i forhold til hvordan vi opplever dager her. Nei, det var nok ikke timer og sekunder sånn som vi ser det. Nei, ikke sant. Nei. Så jeg tenker at det er helt klart en sammenheng mellom vitenskap og tro, at begge deler kan eksistere sammen, ja. Det er jeg helt overbevist om. Men litt videre på det, hvordan ble du frelst? Hvordan gikk prosessen i deg? Du, jeg, det skjedde vel, det var et øyeblikk hvor jeg var veldig ambisiøs på skolen. Jeg skulle skrive en særoppgave, husker jeg, om hva som helst i verdensrommet. Vi kunne velge liksom Mars eller Venus eller månen eller hva det måtte være. Og jeg visste ikke helt hva jeg ga meg ut på i hvert fall, men jeg valgte å skrive og sammenligne vitenskapelige og religiøse teorier på hvordan universet ble skapt. Og begynte å lese. Og, det var tøft for en ung skolegutt. Hvor gammel var du? Jeg var vel 17 år, tenker jeg. Og du er den. Og jo mer jeg leste og prøvde å sammenligne teorier, og sånn, jo mer kom jeg frem til det som jeg fortalte i sted, at for meg så er universet og verden så fantastisk skapt at dette her, jeg fikk ikke noe svar annet enn at her må det finnes noe bak. Og da hadde jeg et øyeblikk hvor jeg satt meg ned på sofaen, og så sa jeg til Gud at hvis du finnes, så må du la meg vite hvem du er. Da. Hvis ikke, så kan det jo være det samme. Og så fikk jeg jo ikke noe, jeg var litt skuffet, for jeg fikk ikke noe sånn, her er jeg. Ikke noe sånn aha-svar. Ja, nei, jeg fikk ikke det. Men når jeg ser tilbake på den dagen, så ser jeg at jeg har fått mange svar langs veien. Så det var vel da jeg plantet frø i meg. Men selv om ikke du fikk det store svaret, så tok du valget på en måte, eller? Det jeg har lært i ettertid da, er jo at Gud har jo tydeligvis en forskjellighet for tro, at vi må tro. Sånn at det fungerer ikke sånn at først så får jeg vite, så kan jeg tro. Du må tro, så får du se. Ja. Og jo mer jeg har handlet i tro, jo mer jeg har valgt å leve livet mitt i tro, jo mer har jeg fått bevis på at Gud er i livet mitt. Ved opplevelser og ting som jeg har sett og opplevd som jeg i hvert fall tolker som klare tegn fra Gud. Det er godt å vite at vi ikke er alene. Ja, for ensomheten, det kan være et menneskes verste fiende. Veldig bra. Takk skal du ha, Kristian. Det var fantastisk å høre. Vet du hva jeg sitter og er så spent på nå? Klarte du å overbevise noen av kompisene dine? Jeg vet ikke om jeg overbeviste, men flere av de er kristne i dag, i hvert fall. Ja, men da har du sådd noen frø. Kanskje det.
Så fantastisk. Men det skal jo sies at deler av historien også da, er jo at jeg har en tremenning. Jaha. Som jobber i en partner på en måte, eller en kollega kanal av dere, Edward John. Edward kjenner jeg veldig godt. Ja, og han på Kanal 10, vet du, han er jo min tremenning og familie og en av mine beste venner. Så når jeg vokste opp så var han et stort forbilde for meg, og han sang jo og skrev om Gud. Ja. Så at, det kan nok hende at han påvirket meg litt også. Ja, det kan nok hende. Det kan nok hende. Jeg skal være sammen med Christian, det skal Mona også. Eller Christian, så er Edvard på en konsert til støtte for Ukraina nå i august. Ja, så bra. Ja. Så bra. Ja. Så det blir kjempefint. Ja. Mm. Men hvordan var resten av oppveksten din? Var du litt alene som kristen, eller fikk du fikk med deg noen etter hvert? Men har du kjent på det å stå litt alene, men samtidig med Gud? Ja, altså det var jo perioder på skolen hvor jeg opplevde meg litt mobba. Og da følte jeg jo litt på ensomheten. Så at det er klart at det har jeg kjent på. Men på videregående så var det også noen veldig flotte folk som startet en bønnegruppe, som jeg fikk være med på. Og det var første gang jeg fikk oppleve bønn sammen i grupper og sånn da. Så, og det var både skummelt og spennende og flott. Men det har nok også vært viktig for meg, den gjengen der. Men det her med Never Alone, hvor viktig er det å kjenne at du har med deg Gud i hverdagen? Jeg pleier å tenke på det sånn at her, vi er jo del av Kongeriket Norge, ikke sant? Ja. Og det er jo bra. Men vi er jo egentlig ambassadører for et annet kongerike, nemlig riket til Herren. Sånn at det føler jeg ofte hjelper hvis jeg kjenner at det er mye tungt og vanskelig i denne verden, så må jeg minne meg selv på det at vet du hva, jeg tilhører jo et annet kongerike, og jeg har faktisk blitt gitt autoritet til å være en ambassadør her, og når jeg kjenner på den tilhørigheten der da, så kjenner jeg meg ikke alene, for da kjenner jeg at, vet du hva, selv om jeg er alene, føler meg alene kanskje her akkurat nå, så har jeg faktisk et helt rike i ryggen som kan backe meg opp og hjelpe meg. Selv om det kan være tøft å stå i kampen her alene også, så i hvert fall hjelper den tanken litt da. Mm. Men jeg opplever ofte det at jeg føler meg liksom at jeg har noe felles med andre kristne som jeg møter, som jeg kanskje ikke kjenner. Men vi er frelst, så vi har noe felles, så på den måten også får vi litt fellesskap. Absolutt, absolutt. Det fellesskap, det ser vi jo viktig helt tilbake. Det viste jo Jesus med hvordan han omringet seg med fellesskap hele tiden, og den første kirken også, hvordan disiplene samlet seg. Men du, Christian, du sa at du skrev den sangen Never Alone når du var 17 år. 17-18. Og i 1996 så flyttet du til England og fikk plass på talentskolen til Paul McCartney, som heter så mye som Paul McCartney's Liverpool Institute for Performing Arts. Det hørtes jo veldig flott ut. Kalt Lippa. Ja. Hva studerte du der? Jeg må si noe før du sier det. Der nede er jo også noen som ikke vil gå alene. You Never Walk Alone. Ja, det er sant. Det er fotballslaget jeg sang etter. Ja, det har jeg ikke tenkt på. Det er sant. Ja, jeg bodde jo i Liverpool en stund og studerte der. Jeg kom egentlig inn som pianist. Jaha. For jeg spilte klassisk piano den gangen. Men så fikk jeg mase meg til å bytte til sang etter hvert. For det var piano og låtskriving jeg studerte. Og som låtskriver så fant jeg fort ut at jeg fikk ikke så mange andre til å synge sangene mine, så jeg måtte lære meg å synge dem selv. Så da hadde jeg lyst til å studere sang da. Så det ble låtskriving og sang. Mm. Og så kom du altså inn i popgruppen A1. Mm. Hvordan gikk det til? Det var... jeg fikk en e-mail en dag fra låtskriverlæreren min. Ja, det var mens du var i Liverpool. Ja. Og han hadde blitt kontaktet av et management i London som lurte på om han kunne anbefale noen elever og studenter som kunne vært interessant å jobbe med. Og da hadde han anbefalt meg, tror jeg, og så fikk jeg en e-mail hvor det stod «If you want to be in a boy band, this could be your big break». Og da snur jeg meg til sidemannen, og så sier jeg
What's a boy band? Jeg hadde ingen anelse hva det var for noe. Så sa han, it's like Backstreet Boys. Så jeg, Backstreet Boys, who are the Backstreet Boys? Jeg ante ikke hvem det var. Og så sa, var det en sang som hadde hørt på radioen, som sa, det er den sangen. Så, ja, men det var en fin poplåt, det kan jeg gjøre. Og så dro jeg ned til London og møtte til managementet. Og så gikk det da i et halvt, tre kvart år, så hadde vi Ben og Mark også med, og så ble vi A1 etter hvert. Så det var en litt sånn lang prosess, men jeg var veldig heldig som ble introdusert til et management som hadde en visjon da. De hadde en plan om å ha et boyband, en popgruppe, hvor alle var låtskrivere og musikere. Så vi, i motsetning til veldig mange av våre kolleger, som ofte var dansere og modeller som lærte seg å synge, så var vi musikere som prøvde å lære oss å danse. Og om vi lyktes helt med det, det vet jeg ikke, men vi stoppet jo også å danse etter hvert da. Så spilte vi jo. Men dere fikk jo en utrolig suksess. Gjorde du det? Ja. Vi fikk fantastiske opplevelser, og jeg har vært så velsignet, og har reist rundt hele verden, og møtt utrolig mange spennende og flotte mennesker. Ja. Rik på opplevelser. Jeg har fått oppleve at musikken min har betydd noe for noen, og den dag i dag, hvis vi reiser til Filippinen eller Indonesia og Singapore, de landene der, så opplever jeg at flere generasjoner faktisk bruker musikken som vi har skrevet i bryllupene sine, i fester, og alt fra guvernører til senatorer og sånn, har et forhold til musikken vår. Og det synes jeg er jo fantastisk da, som låtskriver, å oppleve at en melodi eller en tekst som begynte opp i lille hodet mitt, den kan de og synger de på andre siden av jordkloden. Det synes jeg er så fantastisk. Ja, jeg er så velsignet at... Men hvordan var kristenlivet ditt da i den tiden, og klarte du å holde fast på troen? Eller var det mange fristelser? Det var jo mange fristelser, så jeg var jo ikke i et kristen fellesskap den gangen, men det skal sies at jeg, de gangene jeg var hjemme i London, jeg bodde jo i England i 9 år, så var Sjømannskirken veldig viktig for meg. Det var jo ikke så ofte jeg var hjemme i helgene, for det var mye spilling, men de helgene jeg var hjemme, og de søndagene jeg var hjemme, så dro jeg i Sjømannskirken på søndagene, og først og fremst kanskje for den norske oasen med melkesjokolade og vafler og søte norske studenter. Men etter hvert så fant jeg virkelig freden i å være på gudstjenestene og ha fellesskap der. Og så ble jeg med på Sjømannskirke fotballlaget. Ja, og så fellesskap i Sjømannskirken, det var utrolig viktig for meg. En oase i et hektisk og turbulent liv. Ja, nå har jeg kommet hit da, vet du. Og jeg er litt interessert i det du driver med, Jon Egil. Nå har jeg rørt sammen en litt lun potetsalat her. En lun potetsalat? Hva betyr det? Den er ikke varm og ikke kald. Nei, men... Så det er en sånn... Det er på nypoteter, jeg har brukt litt reddiker, jeg har brukt gul paprika. Det er litt for farvespillet. Og når jeg legger opp nå, så skal jeg klippe litt persille på. Nei, gressløk på. Akkurat. Også på grillen så har vi noen gode, råe bratwurst, tyske pølser. Veldig, tyske veldig pølser, bratwurst, ja. Ja. Tyskerne, de er spesialister på pølser. De har over 1000 oppskrifter på pølser. Å, kjære du. Og så er det marinert kyllingfilet, som jeg har marinert for noen timer siden. Når du sier marinert, hva har du marinert det med nå i dag? I dag har jeg brukt hvitløk, jeg har brukt honning, jeg har brukt litt sojasaus, jeg har brukt chili og basilikum. Og timian. Ja. Det er ferske urter som står her. Det er timian, basilikum, persille, og så har jeg gressløk her. Akkurat. Det er bare finløk her, altså. Ja. Det ligger noen timer i en plastikkpose. Ja. Men for å spørre deg, Jon Egil, er det en oppskrift du har som vi kan få? Ja, vi skal ta oss og legge ut det på nettet i etterkant. Men det er jo egentlig bare å bruke fantasien. Ja, men på hva du liker. Hvis du kan litt matlaging, så kan du ta opp i det du liker, det du synes er godt. For eksempel sånn som jeg er ikke spesielt glad i koriander. Nei. Så jeg bruker ikke så mye koriander. Nei. Så det er en sånn smaksak. Ja. Men vi skal legge ut litt sånn småting på nettet etter hvert. Så du begynner vel å bli sulten, dere borte der. Ja, gjør det. Maten er klar, den. Så, så bra, da. Se her, vet du, her er... Så jeg håper det smaker. Ja, da. Det er jo mange ting som du kan grille, nesten alt du kan det. Ja, vi er utover uka nå, så skal vi prøve oss å grille litt frukt også.
Ja, det blir spennende. Og ha litt gresk yoghurt og litt nøtter og honning, akasiehonning på, ja. Som en slags dessert. Vi kan grille frisk fisk, vi kan grille grønnsaker, lage grønnsakspakker. Ja. For om sommeren er det så mye deilige grønnsaker, og freske norske grønnsaker. Så det må vi prøve å bruke i løpet av uka. Ja. Ja. Men jeg ser du har noe der, du har jo noe her, du har tomater. Tomater, det aromatomater. Ja. Du ser jeg har latt stilken være på. Ja, hvorfor gjør du det? Fordi den gir aroma hele veien. Åh, sier du? Til hele greia. Nei, sier du det? Samme når du legger inn i ovnen og baker tomater i ovnen, ikke ta av stilken. Nei, sier du det? For den gir fra seg smak. Du verden. Så det er viktig å huske på. Ja. Mm-hmm. Og så har du asparges der. Fersk asparges. Ja. Den er nok ganske ferdig nå. Ja. Så når vi er tilbake så sitter du og nyter her. Ja, men hva er det ved siden av der? Du, det er bare sånne små smaksprøver til kokken. Og, for å smake på om maten blir bra, som jeg river av for å sjekke om det er godt. Men når du sier smaksprøver, så det er vel det til kanskje mer enn kokken, du da, eller? Du skal få lov til å smake litt. Ja. Sånn. Ja, se der, ja. Godt. Du kan jo våge deg å si noe annet. Nei, og der, nå kjenner jeg det at det er marinert. Ja. At det blir smak på det. Smaken trekker inn i kjøttet når du marinerer. At du får lov til å dominere kjøttet litt. For kyllingen i seg selv er litt smakløst. Ja. Så du må tilsette. Og det er ikke noe særlig lurt å bruke salt. Du må bruke kanskje litt sojasaus. Ja. For saltet trekker ut fuktigheten. Og litt sånn da. Det er litt sånne småtanker vi må tenke på. Men jeg er klar, jeg er Sten, til å legge opp her. Det er bra. Nå skal vi nemlig ha en kort pause. Men vi kommer jo straks tilbake. Ja da. Og vi skal... vi skal høre mer fra Christian Ingebrigtsen. Herlig altså. Ja, det er fantastisk. Jeg hørte han sang Learn to Fly eller noe sånt, og han sang han også. Uh-huh. Og det var det samme i sangen min, We Learn How to Fly. Ja. Veldig bra. Mm. Det er noe som skjer i ånden her, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg også. Men før vi tar den pausa, så må jeg minne om en ting, ja. Og det er quizzen vår i dag. Og quizzen i dag, den var en ny vri, Jon Egil. Ja. Jeg vet ikke om du fikk med deg den. Nei, jeg var ikke med på den der i det hele tatt. Nei, men for dem som ser på skjermen i hvert fall, så bruker vi noen bilder denne gangen. Og det er bilder som har litt med Visjon Norge å gjøre, mange av dem. Ikke alle, men en del av dem har det. Og spørsmålet er til dere der ute, hvor er dette? Så det du kan gjøre da kan du bare sende inn svaret ditt, til, og skriver du kodeord quiz, og skriver, sender det til 2030. Altså kodeord quiz til 2030. Da skriver du navn og adressa di, og så hvor det er en. Og som vi så i sted, så Mona hadde en CD fra en av sangene som Christian sang i dag, er på den CD-en, så den har du muligheten til å vinne i dag. Så benytt anledningen. Så herlig. Eller som jeg sier til dere som sitter hjemme i stua og følger oss, selv om ikke vi har så mye folk på callsenteret vårt nå, så kan du nå oss på SMS. Send en SMS hvis du ønsker å bli en partner, gi en gave, skriv kodeord visjon og send det til 2030. Hvis du har bønnebegjær, så skriver du kodeord bønn og sender også det til 2030. Som sagt, vi skal ha en kort pause, og etter pausa skal vi kose oss med grillmat. Vi skal høre mer fra Christian Ingebrigtsen, og det blir også spennende gjester og innslag. Så vi får bare si det sånn at vi ses om ikke så lenge. Ja, velkommen tilbake til sommerstudio. Vi sitter og koser oss her ute i finværet. Og du har fortsatt mye å se frem til i den siste timen her. Vi skal se på Visjon Nord-turnéen som vi har vært på Visjon Norge. Og vi har fortsatt visjonens frukter. Både gjesten skal du få møte, og du skal få se en liten del av den til. Men vi sitter her med Christian Ingebrigtsen. Og vi har fått grillmaten på bordet. Oh. Smakte det godt, Sten? Ja, det var nydelig. Du må smake grillmaten. Ja, jeg skal gjøre det så snart jeg har sunget den siste sangen. Ja, der er det noe. Det er noe med å spise rett før man synger. Ja. Men hvordan er det med deg og grillmat, Christian? Veldig glad i å grille. Og jeg har jo vokst opp med en far som er ekstremt glad i å grille. Så alle stedene vi har bodd, så har han da murt opp
Sånne store og små griller, sånn grillkjøkken ute med kjøleskap, innebygd og lys. Det var gutten sin det, ja. Ja da, så pappa er veldig glad i å grille. Og det, men når det, når det med grill, det er litt sånn guttegreier det. Ja, det er kanskje det. Altså, det er jo ikke noe annet at, vi må stå og grille. Ja. Ja. Så det er i hvert fall veldig, veldig klar. Det er litt sånn instinkt i oss det. Ja, jeg tror det. Ja. Men når det gjelder stein. Ja. Så jeg må jo si det at jeg var jo en av dem som var fans av han i ungdommen. Og det var jo ingen, han eit jo Norsktoppen i lange perioder. Han gjorde jo det. Ja. Det må jo ha påvirket deg mye, og det har vært mye sang og musikk hjemme hos dere og sånn, eller? Ja da, det har det jo vært. Det har jo vokst opp med, i bransjen, måtte jeg si, musikken rundt meg hele tiden. Og var jo veldig stolt av pappa. Mm. Og jeg er fortsatt det. Han er jo, det er ikke mange som har solgt 1,5 millioner album i Norge. Oi, er det så mange? Han har solgt veldig mye plater, og har jo utrolig mange fine låter som det hender at jeg faktisk tar selv og hvis jeg spiller for riktig publikum. Ja. Husker du noen av hittene sted? Ja, mange av dem. Jeg har faktisk på det, vi hadde jo kassetter en gang. Men jeg har faktisk noe på CD og jeg. Ja, jeg har det. Ja, ja, ja. Ja, de har vel gitt ut alle, hele den treffserien på CD nå ligger på iTunes, så jeg. Så ja, ja. Mm. Det følger med digitalisering. Første to A1-platene vi har gitt ut på kassett i England også. Nei, så jeg har faktisk gitt ut på kassett, ja. Ja. Oi. Ja. Tiden flyr. Ja. Men pappaen din, Stein, han spilte jo sanger som både voksne og unge var begeistret for. Det var ikke noe sånn typisk ungdomsmusikk, ikke noe sånn foreldre, men vi tok det til oss alle sammen. Jeg tror det jeg og pappa har til felles er at vi er veldig glad i melodiøse pop, altså gode popmelodier da. Ja. Og den gangen så var det jo, pappa skrev jo litt han også, men de var jo over i Amerika og plukket det som var liksom på vei opp på listene der, før de sangene kom hit, og så skrev de norske tekster, og så ga de ut. Så det var jo ofte ute før originalen kom. Og da visste de jo at dette her kommer til å bli hit, for det var fine melodier. Det var mye fint, og jeg er veldig stolt av pappa. Men er det sånn at dere har noe samarbeid, du og faren din nå, at dere reiser og synger sammen? Det hender det, altså, at vi gjør noen konserter sammen. Vi begynte med at noen synes det var artig å kanskje hatt oss begge sammen på. Så det blir ofte en del sånne events eller engasjement eller fester og sånn som vi har. Og noen litt større ting, også konserter. Så vi gjør noen jobber sammen, det gjør vi. Ja. Og det er kjempekoselig, selvfølgelig. Ja, det tror jeg på. Det er ikke mange som er så heldige at man kan reise sammen, far og sønn, og kose oss og synge og spille. At på til få betalt for det. Og jeg regner med det at han er like stolt av deg som du er av han. Og kanskje mer til. Ja, det kan hende det. Ja, det regner jeg med. Mm. Tidligere så sang du «Det har gitt fra meg». Mm. Men vi har enda en sang som vi skal høre, som du skal synge. Og den heter «Grateful». Mm. Hva handler den om? Jeg var med på 71 grader nord her for et par sesonger siden, og da fikk jeg virkelig, altså det man ser på TV, ikke sant? Når vi går i 17 timer i strekk med den der sekken på 35 kilo opp og ned i fjell, så viser jo det 5 minutter på TV, eller 2 minutter. Så det er, altså det jeg trodde på forhånd skulle være tøft, var jo til de grader mye tøffere. Det var det. Og så var det jo noen ganger vi måtte overnatte oppe på isbreer i telt og fryse, og jeg trodde virkelig at min siste time hadde kommet. Men det som slo meg da den første kvelden, natta jeg fikk sove da, i et varmt hotellrom med en varm seng og tak over hodet, det var hvor utrolig mye som vi tar for gitt, som vi kan være takknemlige for. Mm. Bare så takknemlige er for at noen oppfant vannklosett, og at vi har toaletter vi kan gå på. Og at vi har varme, gode steder å sove, myke senger, vi har mat på bordet. Historisk, i tidsperspektiv, så er vi utrolig heldige. I verdensperspektiv i dag også, så er vi utrolig heldige. Vi har så mye vi kan være takknemlige for. Så jeg ville skrive en sang om det, rett og slett. Og det var også en smart mann som sa en gang at uansett hvor godt vi har det,
så er det alltid noe vi skulle ønske var bedre. Det er alltid et sted i verden vi kan tenke på at det er forferdelige ting som skjer, det er alltid noen som trenger vår hjelp, det er alltid noe fælt som vi kan fokusere på, men heldigvis er det motsatte også sant. Uansett hvor vanskelig vi har det, uansett hvor mye motgang vi føler at vi har, så er det alltid noe som vi kan være takknemlige for, hvis vi velger å fokusere på det. Og jeg tror at en av nøklene til lykke her i livet, er å fokusere på de tingene som Gud har gitt oss, som vi kan være takknemlige for og takke Gud for. Så er det den sangen handler om. Ja, den gleder jeg meg til å høre, og jeg fulgte med på 71 grader nord, og det et av favorittprogrammet hjemme hos oss. Ja. Og jeg må si jeg har blitt så imponert over noen sånne kjendiser som jeg trodde var pingler. Mm. Ja. Og se hva de egentlig klarer å utføre. Så det bor mye mennesker altså. Det gjør det. Og ja. Det var en ting jeg lærte også, at når jeg hadde gått så langt og tenkte, nå kan jeg ikke gå et skritt til. Nå er det tomt. Ja. Så gikk jeg i 6 timer til, ikke sant? Ja, det. Sånn at når vi tror vi helt tomme, så har vi mye mer å gå på. Ja. Og vi vet ikke hvor langt eller hvor høyt vi kan nå eller gå før vi må. Nei. Sånn er det. Det er viktig å være takknemlig da, og det er viktig ja. Å minne seg selv på alt man egentlig har å være takknemlig for. Mm. Og du er da kanskje den som finner det positive i en negativ situasjon, eller? Jeg prøver jo det, altså. Vi har jo alle forskjellige utgangspunkt og forskjellige holdepunkter på det området der. Noen, for noen så er det jo bare å våkne opp og være i livet, det er en god dag. Andre så er vi misfornøyde hvis ikke hamburgeren er like fin som den var på bildet, ikke sant? Så vi er jo litt flinke også her i Norge. Jo bedre vi har det, jo flinkere er vi kanskje til å klage også. Ja, vi er nok. Så det er utrolig viktig å minne oss på alt vi kan være takknemlige for. For det er jo det som gir oss virkelig en rik opplevelse av hverdagen, tror jeg. Men vi har oppdaget her i Visjon Norge at nordmenn, folk i Norge, er også flinke til å være med å gi til dem som trenger det. Absolutt. Ja, fantastiske. Ja, vi har mye å være takknemlige for, Mona. Du, det er jeg veldig takknemlig for Jon Egil som grillkokk, altså, som har lagd den fantastiske grillmaten her. Ja, og nå sitter vi midt i grillrøken her også. Men det er litt, det er godt, det kjenner det lukta grill her. Det lukter herlig. Ja, det gjør det altså. Jeg vet ikke om man sitter hjemme i stua, altså på sommeren av døra oppe, og så kjenner vi det kommer sånn grilllukt, da blir du faktisk sulten. Ja, det er fantastisk. Ja, men nå kan du begynne å spise, Kristian. Herlig. Ja. Du, Kristian, jeg har lyst til å bare stoppe litt mer med 71 grader nord. Mm. Fordi vi kunne jo lese i VG også da, det er jo ikke så veldig lenge siden, var det i fjor januar det ble vist. Ja, det kan ikke stemme, ja. Og da kunne vi lese at du fikk dødsangst, det skrev VG. At det var så ille at man virkelig fikk dødsangst. Ja, se der, ja. Du vet jo, dere vet jo TV-bransjen og media, så er det ofte en tendens til å overdrive litt for å skape oppmerksomhet rundt en episode, blant annet. Men det skal sies at det var en periode der hvor jeg var så kald, vi hadde gått så lenge, at jeg ikke klarte å holde varmen ved å holde meg i bevegelse lenger. Og da tenkte jeg at skal jeg overnatte her i et telt? Det blir jo ikke noe varmere der inne. Så jeg var faktisk redd for at jeg ikke skulle våkne opp der. Og vannet frøs, dere hadde ikke noe drikke? Nei, vannet hadde frys i sekken, så jeg fikk ikke drikke heller. Så vi fikk jo satt opp, når vi fikk satt opp teltet, da, så fikk vi fyrt i gang primusen og smeltet litt snø. Og kameraene og sånn. Stoppet å fungere? Ja, det skal sies at den turen der var ekstra tøff, fordi at kameraene frøs faktisk, så de fikk ikke zooma, så veldig mye av det de filmet fikk de ikke brukt heller. Så det var en tøff natt. Men det skal sies at alle de triksene vi lærte med å tømme ut sekken med alt innholdet under dobbelt liggeunderlag og i 2 soveposer, jeg var så varm når jeg våknet opp. Det gikk kjempefint. Så godt utstyr, det er viktig. Hva gjorde du da når du hadde dødsangst? Da? La oss ta VG-uttrykket, selv om det kanskje ikke var så ille. Men nei, jeg må innrømme at jeg lå og ba. Det var vel ingen overraskelse, nei. Men så var det jo akkurat det jeg lå og ba om, at hvis kjære Gud, hvis jeg overlever det her, så skal jeg gjøre det og det og det annerledes, og jeg skal være mer takknemlig og være litt mer til stede i hverdagen, tilbringe mer tid som med de jeg er glad i, og mindre tid med jobb, og sånne ting. Så sånne opplevelser kan være veldig nyttige også innimellom. Ja, har du klart å følge det opp her?
Ja, ikke helt, men litt. Ja, litt da. Ja, i hvert fall få skrevet noen fine sanger om det. Ja, neida, jeg prøver å være litt flinkere til å ta meg fri innimellom. Jeg har ikke... Jeg er jo en sånn av personlighet, så er veldig glad i å være i aktivitet. Ja. Det har jeg vært hele livet, så jeg ikke sånn som... Hvis jeg setter meg ned og skal ha fri, så... Så får jeg fort litt mark i magen. Den kjenner jeg veldig godt igjen. Ja. Ja. Så jeg holder nok på kanskje litt for mye innimellom, men... Men i hvert fall det å ha fokus på at når jeg har fri å være sammen med de jeg er glad i, det er det aller viktigste i hele verden. Ja, det er faktisk. Har det blitt noen flere harde fjellturer etterpå i privat regi, eller? Ikke så harde, men jeg kjøpte faktisk det teltet. Altså, gjorde du det? For å ha det og ble litt frelst på, på friluftsliv, hvis man kan bruke det uttrykket. Kjente du Gud nærmere som skaperen da? Ja, vet du hva? Altså, å være i naturen sånn i flere uker, det er, da kjenner man, i hvert fall gjør jeg det, naturen, hvor fantastisk skaperverket er, ja. Hvor utrolig mye vi kan være takknemlige for, som bare er gitt oss. Og vi kan klare oss fint med veldig, veldig enkle hjelpemidler. Mm. Og det er herlig, og den freden man kjenner på også, når man er i ett med naturen, Det er noe som vi burde gjøre oftere. Ja. Og spesielt vi her i Norge som kan bruke Guds natur liksom, til å kose oss og ha det som fritid og bare sånn, ja. Mm. Ja, altså, jeg bor i Oslo, og jeg må jo si det at det er jo den største byen i landet her, og likevel så tar det meg 3-4 minutter, så er jeg i marka. Ja. Og det er så deilig å kunne ha den nærheten til naturen samtidig som vi har alt vi trenger av praktiske ting i byen. Og der er jeg litt imponert over myndighetene, spesielt i Oslo, og hvordan de tar vare på marka og legger det til rette for folk. Ja. Det er veldig bra. Ja, det er noe vi skal være takknemlige for, at vi har hatt kloke politikere opp gjennom i Norge som har gjort at det er tilgang til naturen for alle, og ikke bare de som har mest penger. Men tiden går fort i godt selskap. Nå er det 2 minutter igjen. Ja. Hva ligger foran deg nå, Christian? Du, jeg driver og planlegger en ny juleturné. Gaute Ormåsen, Cecilia Vennersten og jeg. Vi har en årlig juleturné i kirker. Og det er noe av det fineste jeg gjør hele året. For i kirken så er det jo lov, uten at det er tabu, å snakke om julebudskapet. Ja. Og snakke om Jesus. Og synge sanger som kan virkelig, som folk lytter til. Så vi skal gjøre en full kirketurné i desember. Fantastisk. Og vi har allerede begynt å tenke litt på den. Og så skal A1 på en arenaturné i England. Så vi, i oktober skal vi rundt på 15 arenaer der. Så det blir litt sånn store kontraster, men det liker jeg veldig godt. Jeg vet også at du skal synge på Saronsdal. Ja, det skal jeg neste lørdag, altså 12. juli skal jeg ha konsert i Saronsdal. Så det gleder jeg meg også veldig til. Det blir kjempefint. Spilte jeg for et par år siden, og det er et herlig sted med en herlig gjeng. Ja, Christian, vi får bare si tusen hjertelig takk til at du tok deg tid til å besøke oss. Tusen takk for at jeg fikk være her. Ja, det er noe av det vi sier at nå i juli måned så må vi ta oss tid til å besøke dem vi burde ha besøkt. Ja. Så det var det. Ja. Nei, vi får bare si Gud velsigne deg. Du er en god ambassadør for Guds rike. Ja. Tusen takk for det. Og jeg må si det at du er et godt forbilde for mange unge. Mm. Så det takker vi Gud for. Mm. Så vi får bare... Ønsker du lykke til videre. Tusen takk. Riktig god sommer til dere hjemme. Da, Mona, så skal vi konsentrere oss litt om Visjon Norge i Nord. For vi har jo vært en rundreise i Nord-Norge. Mm. Og nå skal vi få se på første etappe som gikk til Oppdal. Hallo, Svein. Hallo. Så her da, nå er vi klare til å dra. Nå er vi klare. Ja, vi får ta inn her. Her er nye partnere, og så bjella vår. Og så skal jeg hente bagasje. Så. Vi regner med å få en del nye partnere. Ja. Det er veldig bra. Vi kan jo si, Visjon Norge, vi reiser nordover nå. Vi skal besøke mange steder. Vi skal ha pinsa i Bodø. Men aller først så skal vi til Oppdal Kristne Senter. Derfra så skal vi til Stjørdal. Så skal vi til Sandvik Folkehøyskole. Og så blir pinsa i Bodø, og derfra så kjører vi ned til bøndesenteret til Håkon Fagervik, og avslutter i Tynset.
før vi reiser hjem igjen. Så dette her skal gå til seier, og det er skjemaene for nye partnere som vi har tenkt å få på turen. Ja, da har vi noen. Ja, jeg får hente bagasjen. Det må du gjøre. Har du så lite? Ja, det er ikke mye jeg trenger, vet du. Nei. Jeg har en ting som er kanskje viktigere, som jeg må hente. Ja. Det er noen rene skjorter. Oh, ja. For vi må mye, kan ikke gå i samme skjorta. Da skal jeg plassere de. Det der, ja. Nystrøkene så da. I går, i dag, til evig tid, den samme Jesus er. Han hjelper hver og en som er i nød. De sårede og sønderknuste hjerter er han nær. Han vekker sjelen opp fra syndens død. Og du er med. Han lever, ja, han lever, kan aldri dø igjen. Han ber for deg som strever til far i himmelen. En frelsestrøm så ren og klar, fremveller fra hans sår. Så den som tror en herlig frelse får. De hungrige han metter, og den svake kraften får. Mismodige blir fylt med seierssang. De blinde ser, de døve hører, og de lamme går. De bryter ut i jubel gang på gang. Og vi er med og synger. Han lever, ja, han lever, kan aldri dø igjen. Han ber for deg som strever til far. Ja, nå har vi kommet til Oppdal, og det er første stopp på Visjon Norges tur i nord nå i 2014. Og i dag skal vi besøke Oppdal Kristne Senter, og nå skal vi ha en prat med pastoren her i menigheten. God dag. Hallo, hallo. Geir Morten Rokstad. Ja. Kjempefint at vi kunne komme til dere. Ja, i like måte. Det er trivelig å få besøk. Ja, absolutt. Ja. Så det... Kan du si litt kort om menigheten? Det er en fantastisk flott menighet dere har her. Ja, huset er jo stort. Det er jo et 25 års gammelt bygg som er i bruk hver dag. Ikke bare til menighetsarbeid og gudstjeneste, men faktisk en skole og barnehage. Har vi her på huset. Så hver dag så er det, med store og små, så er det kanskje rundt 100 personer her på huset. Fantastisk. Hvordan er oppslutningen i lokalmiljøet rundt her på Oppdal? Det er jo en menighet som har vært der i mange år, så den er jo godt kjent i lokalsamfunnet. Og vi har av og til en del gjester her, og det er jo en trofast stamme, som det er i alle menigheter. Trofaste menighetsfolk. Men det er også en del gjester som besøker oss noen ganger. Og vi i Visjon Norge, vi er takknemlige for å få lov å komme hit, og vi har stadig telefoner inn på kålsenteret vårt fra distrikter rundt her. Ja, det forundrer meg ikke. Det er jo sånn at det er godt å ha en TV-kanal. Det er lettere å skru på skjermen inn og sette seg i bilen kanskje, og oppsøke en kristen virksomhet, men da har den jo
rett framfor seg og kan få høre de gode nyhetene gjennom TV-skjermen. Vi håper jo også på det at kanskje noen av dem som vanligvis sitter hjemme skal komme hit i kveld, som kan bli kjent med menigheten også. Ja, absolutt. Så finnes det noen der som ikke har besøkt oss her i Oppdal Kristent Senter, så er jo alle hjertelig velkomne til å komme. Det er jo aktiviteter for både store og små her, holdt på å si. Så det er bare å komme hit. Ja. Kjempebra. Vi snakkes. Men da vil jeg inn på det, noe av det som gjør meg veldig, veldig glad når jeg går ut på der. Og det har noe med den bjellæreren, ja. Den har dere sikkert sett. Den fikk vi fra en kar nede på Moi. Og han driver noe som heter Norsk Bjøllefabrikk. Bønnelederen vår, han Svein Lindseth, som du sikkert har sett, han kaller det for Bjølle. For han er fra Vestlandet. Men jeg som er østfolding, da, jeg sier fortsatt Bjølle. Jeg gjør det. Og den ringer vi hver gang det er familieforøkelse. Tenk deg det i familien når det blir et barn født, og jubel og fryd er da. Og sånn er hos oss, og vi føler det er sånn. For det er jo ikke bare det at vi blir glad det kommer en nyhet, men vi vet så veldig godt det. For hver nyhet som kommer, så er det lettere for oss å bringe evangeliet ut. Det er lettere for oss å be for de syke. Og flere vi får som er med oss, og flere kan vi be for, flere blir frelst. Og flere kan vi hjelpe med mat og klær. Så vi skal leve et liv hjemme hos Jesus, der smerte og sannhet finnes med. Tenk når vi står hjemme hos Gud, tenk at vi har fått være hans brud. Renset og fin i den hviteste lin, alltid skal jeg være fin. Ja, jeg står nå her med to helt nye støttepartnere som har meldt seg på her i dag. Dere har meldt dere på som støttepartner hos Visjon Norge. Hvorfor det? Ja, det er en måte til å løfte Guds arbeid og så å fortsette med å bygge Guds rike på den måten. Du også, nå er det fint å være en ny støttepartner. Ja, jeg er en støttepartner på grunn av at jeg vil hjelpe dem og støtte dem for å løfte Guds arbeid. Ja. Dere er i menigheten her. Er dere mye med? Er det mye som skjer? Ja, selvfølgelig. I menigheten vår det er mye som skjer. Vi tar imot flere gjester som går rundt med budskap. Og så som vanlig vil gjerne med å støtte Guds arbeid for å bygge Guds rike på den måten. Da får jeg bare si til dere, velkommen inn i Visjonsfamilien. Ja, tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Ja. Ja. Tusen takk. Tusen takk. Kjempebra. Takk skal dere ha. Ok. Hvorfor har du meldt deg som partner? Ja, for det at når det skjer arbeid i Guds rike, så er det klart at vi må være med på å støtte opp arbeidet slik at folk kan bli frelst, at vi går ut med budskapet. For Jesus han ba oss om å gå ut. Og det er at Visjon Norge, så nå står det i et av evangeliumene, husker jeg ikke, men altså ingen misjon uten penger. Ja, så er det at om de prater om at de har behov for mye penger, så er det bibelsk. For du kan ikke gjøre noe uten at du har noe å gå ut ifra. Og først og fremst er det at det er Jesus som er vår ledsager. Og så skal vi gi for at budskapet skal komme ut, og muligheten til at det kan få komme gjennom. Og Visjon Norge er en stor kanal der mange blir frelst, og de gjør et stort arbeid, ikke bare her i landet, men når de ser på hva som er ute i den store verden. Og sett mye på det her fattige i Øst-Europa. Det
når vi ser nordmenn har fått så store rikdommer, så er vi bortskjemt, for at jeg vet hva det var under krigen, da jeg var guttunger selv. Men likevel har vi nok hus og nok mat, men du ser på det folket borti der, så hva de lir på grunn av fattigdom og elendighet, så er det nødvendig at vi er med og hjelper og støtter opp det arbeidet som Visjon Norge foretar seg. Ja, der så vi fra Visjon Nord, og det så jo riktig trivelig ut da, Sten. Ja, det var det. Var det like trivelig som det så ut, Sten? Det var en festreise. For du kan tenke deg, vi snakker jo hele tiden om visjonsfamilien og sånn. Og når vi kommer opp der, så er det samlet masse mennesker som er støttepartnere og seere på Visjon Norge. Og det blir som et familieselskap. Det er hyggelig å treffe deg, hyggelig å se deg, og så blir det en klem her og en klem der, og vi prater sammen og... Jeg fikk mange nye partnere også på det møtet der. Og vi skal få se mer til den turen gjennom hele sommerferien. Det skal vi. For vi kjørte jo da først til Oppdal, som vi var der. Og så fra Oppdal så kjørte vi videre til Stjørdal. Da var vi der dagen etterpå. Så det skal vi se på i morgen. Mm. Så det blir moro. Veldig moro. Ja. Ja, vi sitter her i sommerstudio. Kristian, han har nå forlatt oss, men vi skal få flere gjester etter hvert i studio. Ja. Og du der hjemme, vi kan jo minne på at du gjerne må sende inn en SMS til 2030 hvis du har lyst til å gi en gave, eller bli en partner som du så på klippet her, til oss her på Visjon Norge. Ja. Og så har vi quizen vår gående da. Det har vi. Ja. Jeg lurer på om folk klarer denne. Det tror jeg de gjør. Nei, jeg tror det. Jeg tror det. Skal vi se liksom... Hvor er det her, ser vi? Ja, hvor er dette? Ja. Det bør være enkelt. Ja. Og jeg oppfordrer deg hjemme til å være med, for da blir du kanskje en heldig vinner av Kristian Ingebrigtsen sin CD. Og Never Alone, hørte vi han sang, den finnes på det albumet her. Wonder Years, Learn to Fly. Ja. Oh, it's a man. Made for me. Mye bra musikk. Så da sender du altså inn en SMS til 2030 kodord quiz. Ja, det skal vi gjøre. Og så, Mona, nå skal vi se på noe som Visjon Norge har begynt med. Mm. Og ekteskapet, det kan være tøft for mange. For noen så blir det så vanskelig at det kan ende med brudd og skilsmisser. Vi skal nå møte et par som opplevde akkurat dette her. Men hva som skjedde etter bruddet, det var det ingen som kunne gjette. Så følg med. Jeg heter Ragnhild. Jeg er 59 år. Ja, etter 24 år med hardt arbeidspress og skille i menigheten og det hele, så gikk det også på familien. Vi kom fra hverandre og fant ikke veien videre. Vi ble skilt da. Så er det da at Gud fører mennesker fremfor deg og sier at peker på veien videre. Veien var da ned til Bibelskolen i Fredrikstad, så jeg. En pinsemenighet som var langt fra statskirka vi var i. Ja, vi var jo skilt i 9 år. Og da hun var her nede og gikk på bibelskolen, så var jo jeg alene. Jeg drev et firma og jobbet veldig mye. Og
begynte å sukke og stønne til Gud. Hva er meningen med det her, at jeg skal gå alene resten av livet? Og... Så under bibelskoletida så ble vi jo kjent med Visjon Norge og trivdes veldig med programmene. Og samtidig så får jeg et sterkt profetisk utsagn, pluss en tydelig drøm om å begynne å gjenreise de hjemlige murer. Så begynte jo vi å ha mer kontakt, og vi var nede her og feiret jul i lag. Og da visste det seg at vi, det var enda noe imellom oss. Vi hadde følelser for hverandre likevel, selv om vi hadde vært skilt i 9 år. Vi kom så langt at vi så at dette var Guds mening. Så i mai, på festen til avslutningen av bibelåret, så lurte vi inn vårt bryllup. Ingen visste, og alle ble hjertelig glad for at en bibelskole kan også føre menneskene tilbake til det opprinnelige som Gud hadde forenet dem i. Så var det jo det at vi hadde jo ikke noen menighet, og hun hadde lært å kjenne Visjon Norge. Det hadde vi jo ikke da på vårt TV der, så jeg måtte ta kontakt med nettselskapet og få ordnet det. Det kostet litt, men det var verdt det. Så det ble jo vårt menighet da. For mitt bekommende så er det Jan Hannevold og det som presenteres i Visjon Norge, er blitt så viktig. Jeg synes at det er så klar tale, og den er så bibelsk. Og merker avhengigheten av å henge med hele tiden. Heise hendene i været og si halleluja, og bare føle at virkelig får kjenne Guds ånd. Så sånne stunder med å få sitte i fred og ro og ta inn Visjon Norge, det gir jeg ikke bort. Ja, Visjon Norge skal altså lage mange flere filmer av dette slaget i løpet av dette året. Og vi ønsker derfor at du der hjemme skal tenke deg om, og har du et vitnesbyrd? Har du noe du har lyst til å fortelle om du har blitt frelst via Visjon Norge, om du har blitt helbredet, eller om du rett og slett sitter inne og brenner av takknemlighet, så ta kontakt med oss her, og vær med på denne episoden om visjonens frukter. Og måten du tar kontakt med, da sender du oss en mail på vitnesbyrd@visjonnorge.com. Kristiansten? Ja, det er veldig viktig at hvis du har opplevd noe med Gud, hvis du har opplevd et takkeemne, at du har fått et takkeemne, og du har det, et bønnesvar, om du har blitt helbredet, om du har, uansett hva du har opplevd med Gud, så er det viktig å gi Gud æren. For det vil oppmuntre mange andre mennesker. Mm. For vi kjenner alle mennesker som sliter med et eller annet. De ber for det ene, ber for det andre, og blir mismodige og lei seg. Men når du hører hva Gud kan gjøre i hverdagen, så er det en oppmuntring for mange. Så det er veldig, veldig viktig. Men Mona, vi kan ikke sitte her alene lenger vi nå. Nei, nei. Så nå får vi neste gjest. Vi har nemlig fått i vårt utestudio her besøk av en dame som tok denne utfordringen og sa seg villig til å være med og dele vitnesbyrdet sitt. Du så henne tidligere fra den første episoden vi viste av Visjonens frukter.
Og jeg er veldig takknemlig for at du tok deg turen hit. Solbjørn Ulland, velkommen skal du være. Takk. Hvordan var det å være med på den lille episoden vi så av Visjonens frukter? Jeg synes det var veldig, veldig koselig. De var så rolige og avbalanserte, de guttene som kom, så det smittet jo over på seg da. Så det var liksom, jeg følte det avslappet fint altså. Det var ikke sånn at du kom hit? Nei, de kom hjem til oss. Det var kanskje det som gjorde at man var i hjemlige, trygge omgivelser. Trygge omgivelser. Har du sett resultatet? Nei. Nei, det har jeg sett. Ja. Og jeg kan garantere at det var kjempefint. Ja, det var kjekt å sette det. Ja, du kan få se på det etterpå. Ja. Ja. Jo, jeg synes det var fint. Du ser på det nå i dag, du vet du. Ja, det går så bra også. Ja. Så det går så fint. Men det var veldig moro at du og mannen din også, ja. Og dere har jo hatt kontakt med Visjon Norge i lengre tid. Mesten fra det startet. Ja. Vært mye på gjestegården da. Ja, veldig fin periode der. Ja. Mm. Så det... Hva betyr Visjon Norge for deg og mannen din? Ja, det betyr veldig mye. Tenk å kunne... Nå har vi jo suttet litt mye i sofaen da, i vinter og sett sånne... Men tenk å kunne sitte der og få det rett inn i stua. Fine programmer. Tenk på nå i sommer, for eksempel. Alle de møtene som de er og tar opp. Kan sitte og få det inn sånn. Det er veldig velsignet, vet du. Og ja, personlige vitnesbyrd, det synes jeg er fint å se på. Ja. Det har noe med det å se når den personen forteller selv hva man opplever. Det kan ingen ta ifra deg. Nei, det synes jeg er fint. Og selvfølgelig sangmusikk og møter i det hele tatt. Altså det er oppmuntrende, det er trostyrkende, absolutt. Men har du tenkt noe på hva det betyr for mennesker som sitter hjemme alene? Kanskje har et eller annet en ber for, og får ikke bønnesvar, sliter. Og så får du se sånne små filmklipp på TV-en, hva Gud gjør. Hva det betyr for mennesker? Ja, det er klart at det forøker jo troen, og det får de til å håpe på at det er håp. Ja. Så lenge det er livet, det er håp. Ja. Noen sier at det... Jeg har kanskje vært fremme til forbundet 5 og 10 ganger, og så kanskje den 11. og 12. gangen så har det skjedd. Man skal aldri gi opp. Nei. Skal bare gå på. Når det er noe man vil, så skal man stå på det og gå på det. For at om man ikke får svar med det samme, så vil Gud. Han vil velsigne oss og hjelpe oss. Og tenke på de eldre som... Det er jo mange eldre som har veldig, veldig mye glede av dette, som ikke går på møter. Jeg har jo den Tore i Kongsberg, over 90 år. Så, ja, hun er sprek. Det er bare kanal for henne. Ja. Snakk om kanal. Det er ikke så lenge siden jeg så her på et møte. Neida. Hun er fylt oppegående, hun. Ja. Ja, ja. Nei, det er flere eldre som har sagt, hadde jeg ikke hatt en kanal, så tror jeg mest det hadde vært frafall. Det er noen eldre som har sagt det til meg. Ja, det er det. Mm. Hvor lenge har du vært frelst da, Solbjørn? Siden jeg var 23, og nå er jeg 66. Så da får de telle selv. Ja. Det er noen år. Du har holdt deg på veien. Ja. Godt og trofast. Gud har hjulpet meg gjennom disse årene. I oppganger og nedganger. Han har holdt meg fast. Han har beskyttet meg. Han har vernet meg. I alle de forskjellige situasjonene jeg har vært i. Ja. I utland og innland. Vi hørte Kristian fortelle her i stad at han fikk ikke noe klar stemme som sa «Her er jeg». Hvordan opplevde du det å ta imot? Fikk du noe klart bevis, eller var det litt etter hvert? Ja, det var veldig... Det var en som ba meg med på møte. Jeg har sagt dette vitnesbyrdet før, sikkert på TV, men allikevel, det var en som ba meg med på møte... Når jeg jobbet på hotell i Stavanger. Og det som de sa der, altså, de sier at de kan skremme folk til himmelen, men han sa det at hvis du går ut her fra møtet og blir påkjørt og ikke har tatt mot Jesus, så går du evig fortapt. Oi, tenkte jeg.
Og da hadde jeg allerede opplevd en sånn tomhet i meg, så jeg var liksom søkende. Hadde hatt Jehovas vitne på døra og forskjellig sånn. Men det møtet gjorde at jeg tok en avgjørelse. Jeg vil bli en kristen. Jeg vil til himmelen koste hva det vil koste vil. Så jeg var ikke frimodig å gå frem til forbønn den kvelden, men jeg ba, kjære Gud, hjelp meg til å bli en kristen. Ba jeg når jeg kom ut. Og den bønnen hørte Gud, for det var fra hjertet. Og jeg kjente det to-tre dager etterpå, sikkert på Frelsesarmeen, og bøyde kne på botsbenken. Og jeg kjente en sånn glede når jeg gikk hjem. Så det var veldig håndpåtagelig. Fred og glede over å bli født på ny. Det var bare de tingene jeg ville snakke om da, i de ukene og månedene fremover. For det var så mye nytt. Hadde du Bibel da, eller? Nei, jeg fikk det etter hvert. Hadde tobakk på lomma og greier, så det var en som sa til deg, du er en fin du som går med Bibel i hånda, tobakk på lomma. Ja, det så de ikke sånn da, men det gikk 2-3 år, så kutta jeg ut den da. Ja. Gud oppdrar jo oss litt etter hvert, ja. Han er jo ikke med en gang, men nei, etter hvert så visker han litt i øret at sånn ja, burde du gjøre, og sånn burde du gjøre. Litt og litt. Ja. Så du fikk lagt vekk den til slutt, ja. Ja, det er også det med, ja, nå har jeg skulle søkte på skole til Sørensdal etter 2-3 år, 3-4 år. Og der fikk jeg beskjed at den skulle gå med kjørt i timene og på møtene. Og den som kastet brevet i gulvet, det var meg. Men for jeg gikk bare i langbuksa. Jeg var litt guttaktig. Men så, den hellige han taler veldig klart. Husk at du er en kvinne. Du er kanskje bra for deg å trene deg litt og gå i kjørt. Det sa den hellige han. Så tok jeg brevet opp igjen. Og svarte, ok, åpnes jeg, kommer jeg inn, så skal jeg gå der. Jeg fikk sytt meg et langt kjørt. Jeg gikk i kjørt i, jeg tror 4-5-6 år etterpå, bare kjørt. Det snudde seg helt den veien. Og det var en veldig god følelse, egentlig. Men nå har jeg et avslappet forhold til det. Ja, så nå bytter du litt på det nå. Ja, Gud ser til hjertet. For nå er du jo 66, så nå gjør du som du vil. Ikke sant? Ja. Det er Gud sier til hjertet vårt. Ja. Det gjør han. Ja. Men det var en god lærdom for meg akkurat det da. For å si litt, nå går det mot sommeren. Det er sommerstevner rundt omkring. Skal du og mannen din på noe tur? Vi var, kom nettopp fra Kristiansand nå på den kristne ambassaden. Ja, ja. Ja. Det var veldig interessant, veldig fint og godt å være der. Så skal vi en tur ned av Gjennestad. Åja, du skal dit også, ja. Et par dager. Ja. Og så lengter jeg til å komme til Trommøya. Ja. Jeg liker godt Jørn Strand. Ja. Og dit skal vi noen dager også. Da havner du der også, ja. Det gleder jeg meg veldig til. Ja. For jeg liker den type møter. Det er fart, og det er trøkk i det. Ja. Jeg liker det. Mm. Ikke sånt slappt. Nei, det er sånn. Nei, må være trøkk i det. Ja. Og det er det der. Det har jeg sett på TV. Når jeg har suttet og sett på de møtene, jeg kunne ha lett, og jeg kunne ha tårene trille. Det er helt herlig å få det, sitte inn og se på det. Men nå vil jeg dra ditt selv da. Veldig bra. Ja. Ja, jeg får bare si tusen takk for at du først og fremst stilte opp i den videoklippet som vi lagde. Det var det viktigste, men kjempebra at du ville komme og besøke oss også. Ja. Så Gud velsigne deg. Så må du hilse din kjære mann. Takk for det. Ja. Og så får dere ha en velsignet god sommer. Takk for det, og like måte.